Skal vi rett og slett hoppe inn I neste panelsamtale, hvor vi skal snakke om uføre og uføretrygd, og ikke minst se på om dette en løsning som potensielt kan være utdatert til de utfordringene som vi ser I samfunnet står overfor, men også hvordan vi kan finne alternative løsninger. Så før vi skal gå inn I en panelsamtale her, hvor vi skal få høre fra både forskersiden, hvor vi skal høre fra et veldig aktivt tilbud som eksisterer I dag, erfaringskonsulenter og digitale alternativer, og politikken, så starter vi med selveste initiativtageren til hvorfor vi her I det hele tatt. Det da Marius Lukas Strøm Pettersen, like mange navn som meg, som da skal åpne med et 10-minutters innlegg og fortelle litt om hele bakgrunnen, som han mer skal fortelle om hvorfor han også skrev en kronikk, som var starten til hvorfor vi her I det hele tatt. Så da inviterer vi Marius til scenen. Hei, mitt navn Marius. Jeg har en lang bakgrunn med psykiske helseutfordringer, som startet barndommen med en vanskelig skolehverdag. Konflikter med lærere og mye krangling. Jeg hadde masse tvangstanker og handlinger. Og ønsket var stort om å forsvinne. Og I perioder har jeg hatt 10-12 innleggelser I uka på det verste her I Oslo kommune. På grunn av mange selvmordsforsøk. Det har vært legevakta, Ullevål, utskriving og samme runde en gang til. Hvor mange ganger jeg har blitt lagt inn, det aner jeg ikke. Men jeg vet at journalen min på tusenvis av sider. Og noen måneder så fyller jeg 26 år. Og jeg veldig glad I livet mitt, og nå synes jeg tanken på å dø veldig skummel. Noe som helt surrealistisk å si, når man har så mange selvmordsforsøk som jeg har bak meg. Rundt meg har jeg veldig mange jeg bryr meg om. Familien min, venner, gode kollegaer av Oslo kommune og kjæresten min. Og det folk som gir meg veldig mye tilbake, som inspirerer meg hver dag. Jeg må holde meg litt I manus, for jeg kjenner at det litt sånn... Det en lang historie. Og noe av det som jeg verdsatt høyt I livet mitt teater og musikk, og I sommer så har jeg rundet Netflix. Jeg tror sikkert mange har prøvd å runde noen serier. Og jeg synes denne tida med korona ganske vanskelig, og jeg savnet kjæresten min I Meksiko. Får ikke reise noen sted. Nå det litt på stedet hvil. Og før trodde jeg gjerne at jeg var noe for meg selv. Men nå går jeg rundt og ser at jeg jo litt som folk flest. Rett og slett så jeg Marius. Og det noe egentlig jeg veldig stolt av. Og for å sette lys på dagens samtale, så vil jeg sitere Torbjørn Røe Isaksen I en uttalelse til VG tidligere I år. Ja, det et mål at færre mennesker blir permanent stående utenfor arbeidslivet. Uføretrygd må være aller siste løsning. Vi må gjøre alt som står I vår makt for å unngå at mennesker som med bedre hjelp kunne komme seg ut I arbeid. Ender opp på uføretrygd. Vi må aldri gi opp ungdom som sliter. Og det var Isaksen. Og jeg spør meg selv ofte spørsmålet om samfunnet vårt egentlig gjør nok. Det en veldetablert merkelapp at når uføretrygden kommer, man får dårlig arbeid eller skole. Og det gjerne ingen vei ut av det. Og livet mitt I dag det veldig annerledes. Og jeg har lyst til å spole litt tilbake. Tilbake til mitt eget liv, der jeg begynte innledningen min. Gjennom mange år har jeg selv vært inn og ut av sykehus. Både I nord og her I Oslo. Og det mange vanskelige år. Nesten ingen skolegang. Og da jeg var 18 år, kom vedtak om uføretrygd overraskende raskt. Sånn det nok ikke for alle, men jeg fikk det der og da, og da var det nok på sin plass. Det var lite som tilsa på det tidspunktet at jeg skulle ha samme forutsetninger for å leve tilnærmet normalt liv som de jeg så rundt meg. Det var liksom ikke så mye lys I tunnelen, og hvis folk begynte å nevne det jævla lyset, så ble jeg egentlig bare litt mer sint.
det var ikke så ordentlig, for jeg så ikke noe lys, mens alle andre satt og snakket om det. Jeg husker fortsatt da jeg bodde på Sandaker for noen år, tilbake i Nils Husgatte her i Oslo. Det var en helt vanlig morgen, 11. januar 2017, for å være presis. En helt vanlig morgen for meg, slik alle andre morgener på den tiden. Jeg var desperat, veldig desperat. Jeg skalv og jeg gråt. Og det jeg hadde mest lyst til var en alt. Og livet mitt, det er noe som jeg utfordret veldig mye. Den gangen så hadde jeg en kjæreste som betydde mye for meg. Han ville meg veldig godt, men han så hvor nedbrutt jeg var. Og hvor vanskelig ting var. Og han klarte ikke å se på den måten jeg hadde selv. Og han kom bort til meg og sa, nå må du gjøre noe. Dette går ikke lenger. Redningen min denne morgenen var å dra til Fontenehuset på Tøyen. Og jeg gikk i en slags desperasjon bort til Fontenehuset her. Og noe måtte skje. Noe som var litt bedre enn å oppsøke trikkeskinnene på Torshov. Eller gå til legen min og trygle om medikamenter som jeg gjort gang på gang dagen før. Og etter kort tid på Fontenehuset begynte folk å se med. Jeg begynte å få ting til. Jeg hadde plutselig fått meg venner. Jeg hadde plutselig fått lov til å kjenne på det som er selve livet. Mye har skjedd de siste årene på veien til Korea i dag. I dag er jeg erfaringskonsulent og prosjektleder her i Oslo kommune, i denne bydelen. Og jeg har styrevervet en stor organisasjon og medlem av driftsstyret til en videregående skole. Langt fra det jeg var ufør, med andre ord. Og i sommer skrev jeg en kommentar i Dagbladet. Og i Dagbladet svarte jeg tilbake på et innlegg fra Elisabeth Thoresen, som er leder i AAP-aksjonen, hvor hun reagerte på Raymond Johansen sitt utspill da han slo NAV-alarm tidligere i sommer. Jeg skrev tilbake litt skuffet til hun i et innlegg. Slik jeg ser det, vil Raymond Johansen virkelig ta et slag for å gi flere muligheter. Og det jeg fortalte Thoresen var at livet byr på muligheter, og det er ikke gitt at sykdom skal prege livet ut. I senere kant viste seg Thoresen og Raymond Johansen var mer enige enn det de hadde trodd. Og noen kan nok ikke komme tilbake til arbeidslivet. Og de skal ha rett til en uføretrygd da. Men jeg tror mange har flere muligheter til å blomstre hvis vi som samfunn gir rom for det. Og når en byrådsleder reagerer som man gjør, mener jeg det må henges på. Det må gjøres endringer til godt for folk. Og arbeid kan være en mulighet, og for meg selv så var det en viktig medisin. I dag så har jeg invitert meg flere personer for å diskutere det her nærmere. Og de skal snart få en enda nærmere introduksjon. De fleste kjenner noen som har hatt det vanskelig. Og jeg vet at jeg ikke er alene om det her. Og mange står nok i en lignende situasjon som jeg har gjort, hvor alt har kjentes håpløst. Men likevel at det vil komme seg ut og fram. I den samtalen som nå kommer, så ønsker vi å fokusere på mulighetene og se om det finnes andre løsninger som sørger for at mennesker opprettholder følelsen av verdi. For noen kan vanskene bli så utfordrende at uføretrygd virker som eneste vei å gå. Men er det virkelig sånn? Og vi må huske på at sykdom ikke alltid er konstant, at livet er flyt, og så må vi se at flere og flere får uføretrygd. Og for mange kan arbeid hjelpe. Og hvilket ansvar har vi som samfunn rundt? Og kan vi gjøre noe annerledes? Yes. Takk. Da inviterer vi resten av panelet opp. Det gikk jo så det susa det på under 10 minutter. Det var jo ikke noe problem det her. Så, da skal vi selvfølgelig hoppe inn i panelet hvor vi skal snakke mer om løsninger. Og før jeg setter meg ned også, så skal vi bare kjøre en kjapp liten introduksjon. Nå tror jeg de fleste har fått litt innsikt i Marius. Og så har vi selvfølgelig med oss også Toril fra Fontenehus Norge. Paraplyorganisasjonen til Fontenehusene i Norge. Som står for da en av de viktige alternative løsningene som kan hjelpe, som Marius også nevnte i sin vei videre. Så har vi med oss June Lystad, jeg er fra Oslo Universitetssykehus, forsker. Og jobber klinisk også, så du er ikke bare forsker, og underviser fremtidens psykologer. Nemlig. Det er ikke bare det? Nei, det er en god kombinasjon. Og så har vi med politiker også, som var så sporty å steppe inn på kort varsel i dag, rett og slett.
Rett og slett. Ja. Ja, jeg er byråd for arbeid, integrering og sosiale tjenester, så jeg har jo på mange måter ansvaret, i hvert fall i Oslo kommune, for veldig mye av virkemidlene som vi kan bruke her. Det gleder vi oss til å høre mer om også, men først så skal vi starte litt med tallene. La oss sette litt scenen her nå. Hva er de store tallene, og ikke minst kanskje enda viktigere, hva er trendene som vi ser der ute nå, hvis vi snakker om da arbeid og ufør? Vi først bare begynner med å si takk til deg, Marius, fordi jeg synes du med dette innlegget løftet debatten til det nivået den bør være på, at den ikke blir så polarisert enten eller, men at du klarte å få frem kanskje det viktigste perspektivet i nettopp dette. Så litt i de store linjene, det er slik at per i dag så er rundt 10,5% av arbeidsfør befolkning uføretrygdet. Det er ganske mange. I tillegg så ser vi en økning særlig i de yngre årsklassene, det vil si at sånn mellom 18 og 34 så ser vi en kraftig økning i antall innvilgede uførepensjoner. Det har vært en trend egentlig en ganske god stund. Sånn rundt 60-64% skyldes psykiske lidelser. På den andre siden så er det sånn at hvis man tar et år av livet vårt, så vil kanskje inntil 20% streve med psykiske plager og psykiske lidelser i løpet av et år. Så jeg tror det du klarte med dette innlegget ditt er å synliggjøre at det er ikke oss og dem, det er vi. Dette kan gjelde oss alle, og kommer kanskje til å gjelde oss på et eller annet tidspunkt i livet. Og så vet vi, blant annet fra forskning, at personer med alvorlig psykisk lidelse i Norge har 9 ganger lavere sannsynlighet for arbeidslivsdeltagelse enn dersom man ikke hadde hatt alvorlig psykisk lidelse. Og det til tross for at vi har en høy tetthet av både helsepersonell, vi har veldig gode NAV-tjenester, og så videre. Slik at denne diskrepansen må på en måte, den må vi klare å oppklare og klare å snu denne trenden, bare sånn helt overordnet. Så ser vi også, hvis vi tar inn en av de tallene som kanskje er litt spennende, selv om du var nå ganske flink til å søke hjelp, vil jeg jo si, Marius, sånn sett, på egen hånd. Men det er jo noe vi ser som er veldig uvanlig. Hvis du ser på internasjonal basis, så har jo WHO sier at kun 2 til 4 av 10 med en psykisk utfordring søker hjelp. Det er på verdensbasis. Da snakker vi om land som Sierra Leone, hvor stigma er i taket, og alle andre land selvfølgelig. Men hvis vi ser på Norge, som da i utgangspunktet skal ha verdens beste helsetjenester innenfor psykisk helse, en av de største åpenhetene, skulle man tro, utifra hvor vi ligger i samfunnet, så er det 3. Dead center av da internasjonal verdensstatistikk. Her er det noe som skurrer, og da må du også ha noe med den opplevelsen man får, og som du sier, 9 ganger da mindre sannsynlighet for å få jobb. Altså, det er mye som ligger i bunnen her, som også er viktig å ta tak i. Og det er derfor psykisk helse kommer til å være en stor del av paneldebatten også. Litt fordi, eller samtalen, var det ikke så mye uenigheter kanskje. Og det er også litt fordi at det er selvfølgelig hvis man havner i en fysisk situasjon hvor man ikke er i stand til å kunne jobbe på den måten som kreves, så blir det en helt annen samtale. Så her snakker man mer om de som Marius og de andre der ute som med stor sannsynlighet vil kunne bidra i en viss form for prosent, eller til og med 100% og vel så det som Marius gjør her. Så det er så litt viktig å ta med før vi starter, så dette er på ingen måte mot de som virkelig ikke har noe annet valg enn det å være ufør, og da er vi heldige å være i Norge. Men politisk sett også, før vi kan dykke enda litt dypere i tallene, hvis vi går på de store linjene, før vi går litt mer ned i tall her, hva er de store tingene som kanskje ikke folket der ute ser, som kanskje skjer litt, kanskje spesielt i Oslo da, innenfor denne tematikken på løsninger og hvordan man ser på ufør? Raymond har jo allerede blitt nevnt her. Jeg tenker vel at ganske ofte så ser folk mer enn vi gjør også. Jeg tror at noe av den debatten som nå har startet, som jo også var kanskje utgangspunktet for utspillet til byrådsleder Raymond Johansen, var jo at vi har sett en stor økning i unge folk som har blitt uføretrygda. Vi er jo veldig vant til å se på uføretrygd, tror jeg da, i Norge,
i den offentlige debatten, som litt sånn som det Mimir Kristiansson beskriver i sin bok om mora si. Ikke sant? Voksne folk som har jobbet, vært i arbeidslivet noen år, slitet, fått en kanskje vond, vanskelig somatisk sykdom, eller er utslitt etter et langt arbeidsliv. Det tror jeg er en ganske vanlig antakelse om hva uføretrygd er. Litt sånn kvinne jobber som renholder 57, var med opp fra da til pensjonsalder. Og det var jo på mange måter det uføretrygd som i veldig mange år har vært. Var det jo det. Så er jo det som er nytt, er jo den økningen i unge folk som får uføretrygd, og også det at så høy andel av de unge har nettopp diagnoser innenfor psykiske lidelser. Det er vi ikke vant til å jobbe med. Det tror jeg verken man egentlig er vant til å jobbe ordentlig med nasjonalt eller lokalt. Vi ser jo på det her nå. Nå har vi jo en litt spesiell situasjon nå, fordi man både skal håndtere liksom en koronaarbeidsløshet, en strukturell arbeidsløshet som ligger i bånd i Oslo, med mange som har lang vei til ordinært arbeid. Men samtidig også skal jobbe med å få de som da faktisk ikke er en del av arbeidsløshetsstatistikken, men som er definert inn i en eller annen trygdeytelse, her da kanskje spesielt uføretrygd, inn i arbeidsliv. Det er mange som kan og vil bruke ressursene sine. Jeg tror at mye av løsningen ligger i hva er arbeidslivet. Og det er det vi er i gang med å se på enda mer nå, er hva er Oslo kommune som arbeidsgiver? Arbeidslivet vårt i dag er også noe annet. Altså det er mye mer, du skal være 100% effektiv fra dag 1, selv om vi alle sikkert, uavhengig av hvor vi er, vet at jeg er i hvert fall aldri 100% effektiv, 100% av tiden på jobb, så er det jo det som på en måte er normen. Vi har et arbeidsliv som er for folk med høy utdanning, uten høl i CV-en, og som kan vise at de har liksom jonglert 15 ulike verv på siden av utdanning og sånne ting. Vi har jo veldig stor grad sånn vellykkethetsarbeidsliv. Oslo kommune er en av landets aller største arbeidsgivere. Og vi er jo i gang med å spørre oss nå, hvis vi politisk forventer av andre arbeidsgivere at man skal ha arbeidsplasser hvor du kan komme uten å kunne liksom skulle produsere 100% av tida, hvis du skal kunne komme og kombinere det med for eksempel en gradert uføretrygg, noe vi bruker i alt for liten grad i dag, så må vi som arbeidsgiver også lage sånne arbeidsplasser. Og vi har jo ikke de arbeidsplassene i dag, så det her er jo noe av det vi ser på nå. Hvordan kan vi faktisk ta oppgaver som vi allerede har, som gjøres, men gjøre dem kanskje mer fleksible, kanskje samle oppgaver fra ulike steder til nye jobber, som er for å få flere inn, da. Hadde vi noen flere spennende tall? Vi synes vi skal grave litt også, men noen mer konkrete eksempler på de unge. Fordi et perspektiv som ofte forsvinner litt, det blir ofte sånn, det er enten uføretrygd, som du også er inne på, eller ikke, og så er det ikke noe imellom, men det er jo en hel masse imellom. Jeg tror noe av det som forsvinner litt i debatten også er ønske om arbeid eller arbeidstrening. Altså hvis man spør, og i litt sånn ulike diagnostiske grupper da, som jeg jobber med, så får man faktisk tall inntil 75% av personer med psykisk lidelse, de ønsker seg arbeid. Og spør man for eksempel personer som har tidlig psykoselidelse, så er det arbeid, utdanning og sosiale relasjoner de ønsker seg. Symptomremisjon kommer på 9. plass. Og jeg tenker det burde sette litt standarden for debatten. Og så tror jeg det er viktig at man kan kanskje være arbeidslivsufør, litt sånn som du er inne på, som du også var inne på, men at man kanskje er arbeidsfør i en eller annen grad likevel, og at det finnes noen mellomløsninger der da, på et vis. Og så tenker jeg nå i Norge, innføringen av individuell jobbstøtte er et kvantesprang fremover, som har veldig mye positivt med seg. Samtidig så tenker jeg det er viktig også at vi der er nyansert og likevel bedriver litt skreddersøm da. Tallene tyder på at det å komme i jobb er også noe annet enn å bli værende i jobb, ikke sant? Så vi har mange arenaer vi må passe på. Fontenehus ble jo nevnt som en veldig sånn konkret ting. Dette er, for veldig mange som ikke vet, er jo en internasjonal
organisasjon som dere representerer den norske bransjen av, hvis jeg skal kalle det, og hvor Marius nevner dere da i sin historie som en av de viktigste stegene for at han klarte å komme dit han i dag. Kan ikke du fortelle litt mer konkret hva er det dere gjør, og hvorfor sitter du her i denne samtalen? Ja. Jeg har lyst til å begynne med å si at jeg synes det er så rart at folk som sliter psykisk, eller folk som blir syke, vi frarøver de elementene som holder oss andre friske. Altså, sant, det første man opplever er tap av kollegaer, tap av studiesituasjon. Man liksom kommer bort fra det fellesskapet. Og så er det veldig mange som synes det er vanskelig å følge opp vennskapsrelasjoner, fordi at man er redd for å svikte, altså man klarer ikke å følge opp avtaler. Og faktisk også noen som får det kronglet i familien. Så i tillegg til å være syk, så setter man jo da med en følelse av å være utenfor og ensom. Der blir man jo ikke frisk av. Så det her er grunnpilaren til Fontenehuset. Prøv å bygge det opp igjen. Ja, vi er en del av en internasjonal modell. Fungerer på alle kontinent, og det tror jeg handler litt om at det er bygd på helt allmenn menneskelige behov. Vi trenger å bli sett og hørt, vi trenger å føle oss nyttig, og vi trenger å være en del av et fellesskap. Så hvordan jobber vi på Fontenehuset? Det som er viktig for oss er at de ansatte og medlemmene, vi jobber sammen som kollegaer, det er likeverdige relasjoner. Det er frivillig å komme. Du trenger ikke noe henvisning. Du bestemmer selv om du vil bli medlem, hvor mye du vil være der, hvor mye du vil gjøre, og det er livslangt hvis du ønsker det. Du blir ikke ferdig, sant, hvis du ikke vil. Du har den gjengen med deg. Og det at vi jobber sammen, det gir oss en naturlig arena for å bygge selvtillit, oppleve mestring. Og det er, tror jeg, en kjerne her. Du får påfyll, for det første så får du blir opptatt av å gjøre ting sammen med andre, som er viktig, for vi skal drive denne organisasjonen sammen. Og så får du får skryt, ja, får til ting. Og det, da får man det jo gjerne litt bedre, da. Og det gjør, tenker jeg, at det her stedet blir et sted der du får håp, og du ser muligheter. Og så hjelper vi hverandre. Sånn, i tillegg til at vi gjør den jobben med å drive organisasjonen, så hvis det kan være alt fra at hvis jeg hadde ikke fått til å følge opp tannbehandling, til at jeg bor skittig, til at jeg har lyst å studere, kanskje, tørre det. Eller jobb. Og da støtter vi hverandre, og det kan være både medlemmer og ansatte, som vi kaller medarbeidere. Fontenehusmodellen er arbeidsrettet rehabilitering. Men vi er litt heldige, for i forskjell til samfunnet for øvrig, som er bygd opp litt sånn helse eller arbeid, så har vi rammer til å tenke begge perspektivene samtidig. Vi tenker både livskvalitet og jobb, og gjerne samtidig. Og en av grunnene som, eller vi har vært en mer solid organisasjon. Vi har økt fra 8 til, vi er 14, snart 17 åpne fontenehus i Norge. Og vi kjører 2 nasjonale undersøkelser årlig. Det er selvrapporterte tall vi ønsker å bli forsket mer på. Det sliter vi litt med å få penger til. Men der rapporterer medlemmene selv. Jeg har lyst til å trekke ut 2 tall. Som handler, det ene er helseperspektivet. Altså 64% av medlemmer på norske fontenehus rapporterer om redusert behov for akutt tjenester, helsetjenester. Samtidig så rapporterer 46% av medlemmene i 2019 har kommet i en eller annen form for jobb, studie eller praksis. Så ja, det skjer noe. Det som også kan være litt spennende å si i denne sammenhengen er at
over 50% av medlemsmassen på Norske Fontenehus er uføretrygda. Og det er mange som vil i jobb igjen. Mm. Og håper å si hvorfor er jeg på scenen, bortsett fra at jeg er glad i å snakke alt jeg på å si. Det er jo en lovlig grunn det også. Det er jo at jeg er grunnleggeren av The Human Aspect, som er en av medarrangørene, som står bak da det digitale livserfaringsbiblioteket, som i utgangspunktet er da verdens største gratis tjeneste, digitale tjeneste, for de som står i livsutfordringer, og da veldig ofte forbundet med psykiske utfordringer. Og vi da har hatt gleden for eksempel å intervjue Marius, som har fortalt da om sin tøffeste utfordring, mye mer i dybden enn dere så i stad, hvordan han klarte å komme seg ut av det, som selvfølgelig også hadde med Fontenehus og en del andre elementer, og hva han har lært som han ønsker da at andre mennesker skal få tilgang til, som er der ute. Dette er et gratis digitalt verktøy, som da både kan brukes av enkeltpersoner som Marius, som står i den situasjonen, kan brukes og brukes av Fontenehus, og selvfølgelig kan også brukes av politikere, av tjenester brukes på UiO som en del av undervisning, og er da et digitalt verktøy som kan brukes overalt. Og i tillegg så har jeg jo vokst opp selv med veldig mange så rundt meg som har vært uføretrygda og fått sett hva som har skjedd når blant annet da folk i nære familie har gått fra å være high performers, hvis vi skal kalle de det, til da folk som plutselig er ufør. Og hva skjer? Og se det fra siden over tid. Og virkelig få kjenne på det menneskelige aspektet rundt dette her. At en person går fra å anses både seg selv og alle rundt som at, oi, hun eller han, det er mennesker vi ser opp til. Jeg kommer fra bygda i tillegg, så der er det litt mer sånn lett hvem du ser opp til når du bor for et litt sted. Til at en person, både seg selv og kanskje samfunnet rundt, føler at de forsvinner litt. Du mister både anerkjennelse, status, og du mister, viktigst av alt, status til deg selv, hvor du føler at nå er jeg ikke nyttig. Som er kanskje det som er det viktigste elementet når jeg har intervjuet over da 550 mennesker om dette her i dybden, så har jeg sett den unike evnen som altså Marius snakker mye om i sitt intervju, når han kom inn på Fontenehus og fikk kjenne på at oi, jeg klarer noe. Da snakker vi om en person som har gått fram til han er 18, 19, 20 år og aldri i livet har blitt fortalt at han klarer noe. Hvordan er det mulig i Norge, i verdens beste land? Og så tenker vi, ja, ja, det er jo one-off. Nei, det er ikke one-off. Det er en hel haug med unge mennesker som i det prestasjonsbaserte samfunnet som du snakket om i stad, hvor alle skal ha mastergrad og høyest karakterer og helst ha 15 verv og 100 ting de holder på med, i den konteksten, selv om de egentlig gjør det ganske greit, føler seg ubrukelig. Og da er veien veldig kort, ser vi dessverre, til å skli da mot venstre, og kanskje da havne etter hvert i en sånn form for problematikk. Så det er liksom hovedgrunnen til at jeg er her først og fremst. Og hvis vi nå da skal gå over til å snakke om løsninger, da er det selvfølgelig mye mer åpen samtale, så skulle vi ta opp to litt sånne store elementer. Den ene var den som du nevnte selv, hvor man kanskje ser i det strukturerte delen av Norge, så ser vi arbeid, helse. Men hvis vi ser på det fra et fagperspektiv og titter inn i forskningen, så ser vi jo at det å føle seg nyttig utover hvem du er og utover din egen familie er helt avgjørende for opplevd lykke og opplevd at du har det bra i livet. Og det er jo arbeid. For de fleste av oss så står vi dem for det. Uansett om du er fulltidsmamma, og det er jobben din, selv om du ikke nødvendigvis får betalt, eller om det da er vanlig arbeid, så er dette den store bolken. Og det ser man jo veldig tydelig i forskning når folk blir skadet, og får den kuttet veldig brått. Så hvordan skal vi da, tenker dere, klare å skape en bro? Fordi det kan ikke være sånn at de eneste som skal få lov til å ta til seg den forskningen som er innlysende for alle, og har vært det i 50 år, at man kan jobbe på et aspekt hvor helse og arbeid ikke nødvendigvis har svære murer mellom seg, eller er et bygg i to forskjellige bydeler i Oslo. Hvordan skal vi klare den dynamikken der? Du som kanskje har jobbet litt med, for dere samarbeider jo med kommune ganske mye rundt i Norge, så hvordan er det dere føler at dere har kanskje hjulpet de å klare å skape en bro mellom dette her, der hvor dere har suksessfulle prosjekter sammen med kommunen? Altså, jeg tror vi er heldige. Vi er ideelle private stiftelser som får midler til å jobbe
dette Fontenehusmodellen. Og Fontenehusmodellen er, sånn som jeg beskrev i stad, mye fokus på å bygge opp individet, men det er like mye fokus på å finne løsninger. Og da må man, avhengig av hvilke medlemmer man har, så må man oppsøke og skape samarbeid med de tjenestene rundt. Og det er vi ganske gode på, vil jeg si. Å bli bedre, og kan bli enda bedre. Men der er det alt fra det at vi kan være broa mellom, sånn som sant, når man er innlagt, så er det et statlig forhold. Og så skal man jo leve i kommunen. Så det der at Fontenehusene er i dialog med DPS, distriktspsykiatrisk senter, sånn at folk som er innlagt kan få muligheten til å bli kjent med Fontenehuset før man skrives ut, det er å bistå i en slags bro. Og der tenker jo jeg at sant, det har vært mye snakk om både samhandlingsreform og ja, det skal bli bedre med sånn pakkeforløp og alt mulig sånn. Men det er fordi at det følger penger med, så blir det ofte sånn at noen, sånn så distrikt, det er noen, det her er det ikke alle, det er mange gode selvfølgelig. Men at man føler at ansvaret på en institusjon går hit, og så føler kommunen at ansvaret går hit, og så er det liksom en sånn lite slark imellom. Og der kan for eksempel Fontenehus være en samspillspart. Så det er ett perspektiv. Men så har du det flere Fontenehus som samarbeider med videregående skoler. For jeg tenker at vi må være åpen for å lage de fleksible løsningene som gjør at individet vinner. Og da kan det være sikkert mange forskjellige ting. Men i hvert fall så langt som vi er kommet nå, så handler det om støtte til å fullføre videregående. Altså Fontenehuset i Rygge har samarbeid med Malakoff, som er en videregående skole, der elever som sliter med å være til stede fysisk på skolen, kan jobbe på Fontenehuset for å unngå fravær. Både det er flere Fontenehus som også har sånn som sånn man skal utdanne seg til kokk, eller før i gamle dager så heter det kontor og resepsjon, hva heter det nå? Service og samferdsel. Ja, noe sånt. Mm. Og at man også der kan få gjort skoledagen, enkelte skoledager på Fontenehuset, i stedet for å unngå fravær. Så det er egentlig ganske, altså det finnes mange eksempler på gode samarbeid. Men jeg kan begynne der, så kan noen andre også få pratt. I Oslo, hva er det dere gjør hos dere? Det jeg lurer på er om ikke nødvendigvis problemet er helse og arbeid. Og arbeidsplasser. Jeg tror at mye av utfordringen her også er hvordan vi styrer NAV, og hvordan vi måler NAV, både nasjonalt og for så vidt også lokalt. Og det finnes mange eksempler på gode samarbeid og så videre, men jeg tenker at veldig liksom, målstyring av New Public Management-greier vi har i NAV nå, gjør at vi ikke nødvendigvis faktisk får tid til å sette oss ned og snakke med hvert enkelt menneske, men at det er veldig sånn, fokus på å telle og få folk ut av statistikken og dytte dem hit og dit. Vi vet for eksempel at da når man var opptatt av å redusere den tida som unge i NAV skulle vente på å få tiltak, man skulle kutte tida fra 80 dager til 56 dager, så ble det veldig fokus på å nå det tallet. Mm-hmm. Men det gjorde jo ikke nødvendigvis at man fikk gode aktiviteter som enkeltstur skulle gå til, men man fikk ned det tallet. Og så produserte man heller bare liksom litt sånn, det er jo karikert selvfølgelig og satt på spissen, men da produserer du heller liksom tiltak. Men det skaper jo ikke nødvendigvis flere jobber, og du får ikke nødvendigvis flere som klarer å kombinere. Målet med den uførereformen som vi har, som ble initiert av Stoltenberg-regjeringen, var jo at flere skulle kombinere uføretrygd og jobb. Nettopp for å faktisk benytte det man kaller restarbeidsevnen, hvilket jeg synes er et litt sånn fælt ord, må jeg bare si. Fordi, hva da rest, liksom? Alle du mennesker bare kalt det arbeidsevnen? Ja, eller alle folk kan bidra med et eller annet, tenker jeg.
Ikke bare kan, det er viktigere å tenke alle ja. Mennesker ønsker hvis det er mulighet. Og hvordan kan vi legge til rette for at folk skal få lov til å bidra med det de, den kapasiteten de har på det stedet hvor de er i livet sitt akkurat nå? Målet var jo at man skulle ha flere som hadde gradert uføretrygd. Nå er det sånn at en av fem som søker, bare en av fem som søker om uføretrygd, får gradert. Det betyr at den all største delen av de som søker om uføretrygd på et eller annet vis, får 100%. Og det er rett og slett bare, jeg tror ikke de folka er 100% uføre. Jeg tror at mange er eksempler på at de ønsker å bidra, men at vi har da, jeg tror kanskje også at det er litt sånn, ok, hva hvis du innvilger noen gradert uføretrygd? Så er det kanskje da også en frykt om, ja, ok, men klarer de å få en 40% stilling da? Og jeg skjønner det også, fordi vi har, så derfor er jeg ikke helt sikker på om det er liksom helsesiden som er utfordringen, men at jeg tror vi også må sterkere inn i hvordan vi jobber i NAV, og da både fra den statlige siden og fra den lokale siden. Klarer man i det hele tatt som politiker, det er jo litt skudd fra hofta, men klarer man i det hele tatt som politiker å tenke på det menneskelige når man er politiker? Fordi noe av utfordringen vi ser i Norge med et system som Norge, som er jo dette flotte demokratiske systemet, og man er 4 år av gangen, så du er gjerne 2 år inn, så må du tenke på neste valg. Klarer man i det hele tatt i den her å tenke langsiktig? Fordi dette her er jo en løsning som veldig ofte virker som den blir preget politisk av at nå skal vi kutte 5% for å kunne si det ved neste valg at vi kutta 5%, i stedet for at man klarer å tenke, som du sier, det er jo Marius og menneskene i det som burde, nå burde måles på. Vi burde ikke måles på tall, fordi nå er korona her. Det er jo helt altså alle tallene, målingstallene vi hadde i fjor, kan vi bare kaste rett ut av vinduet, og så kan vi heller bare prøve å gjøre det beste ut av der hvor vi er nå. Fordi nå er det jo en helt annen hverdag, så de er jo helt ubrukelige, de tallene. Sånn at man da kanskje kan, er det helt mulig politisk å putte, og ikke ha tall, mens heller ha menneskene som liksom det vi lykkes med da? Jeg synes for så vidt, det er symptomatisk, og det sitatet du leste opp fra Torbjørn Isaksen, det er jo egentlig ganske fint. Og jeg tror veldig mange også er enige i det på et veldig sånn overordnet nivå. Det tror jeg. Jeg tror ikke det er noen politikere faktisk, hvis du går rundt og spør dem, som mener, synes du folk bør liksom holde seg ute og sitte hjemme og være alene, liksom? Det tror jeg det er, skal du jobbe hardt hvis du får noen til å si det, jeg ser. Men det er, jeg tror for eksempel måten vi styrer offentlig sektor på da, har mye å si. Vi ser jo at veldig mange deler av det offentlige har fått mye sterkere grad av markedsstyring og den typen tellekantmekanismer under den nåværende regjeringen. Det er jo både, ikke bare NAV, det gjelder jo også forskning, sykehus, universiteter, altså det gjelder mange deler. Og det er jo klart at det, siden det ikke er noen fra regjeringspartiene her, så kan jeg si at det finnes argumenter for det også, for å ha kontroll på den offentlige økonomien og sånn. Liksom til en liten side hvor jeg forsvarer dem. Men altså, det er jo, de gjør jo ikke det fordi de er dyste, liksom. De mener jo at det er bra. Mens jeg tenker jo at spesielt innenfor de delene av det offentlige som skal møte folk, så er det jo viktigere at vi jobber med den enkelte, enten det gjelder helse, få folk ut i arbeid, eller det gjelder sosiale tjenester. Dette gjelder jo i stor grad store deler av rusfeltet, som å prøve å koble sammen forskjellige deler av det offentlige, og at vi prøver å på en måte samordne oss på den offentlige siden, og at ikke det, det tror jeg også er en stor del av det, at det er veldig mange som har ulike typer helseplager, som bruker ganske stor del av tiden sin på å være den som samordner det offentlige. Ja. Nei, jeg bare hadde lyst å komme inn på, altså, jeg forstår at NAV, som forvalter utrolig mange penger, kan ikke noen si hvor mange det er, for det er veldig mange. Da må vi se på tallknuseren. Vet vi det? Det er vel 380.000 bare, altså bare uføre, og så kan man jo ta alt annet som kommer på det, og hvor mange som jobber der, det er jo et annet mulig tall. Det er i hvert fall helt avsindig mye penger. Og da tenker jeg, så da er det jo en slags, jeg har en forståelse for at det er laget et system
sånn at man skal sikre at de her pengene blir brukt, ikke utnyttet eller noe sånt der. Men så tror jeg vi har bitt oss selv bak, fordi at det systemet er såpass rigid at individet taper. Sant? Vi har jo kjempemasse medlemmer på Fontenehuset i Oslo. Og så er det, sant, du hører om alle de her 12 ukers avklaring, 3 måneders et eller annet, og så blir det plutselig 1 års ventetid til noe du skal kanskje få komme inn på. Og det er ikke så lurt da. Nei. Så jeg skulle ønske at man kunne ha tatt det der regelverket og ristet litt på det. Og så sløppe litt opp, sånn at man klarte å lage systemet som følger mer individet. Da. Og da handler det jo selvfølgelig om tillit, og jeg vet at NAV også har jobbet mye med at, hva er det de kaller det da? At man skal få mer makt nedover i systemet, sånn at det blir nærere, jeg tror de kaller det brukere i NAV. Ja. Men jeg tror det ligger noe symptomatisk ugreit i bånd. Og der kjenner vi at sånn, Fontenehuset, som da kan være en plass der du er, mens du er på alle de her ulike variantene, at du slipper å liksom plutselig bli alene igjen, fordi at det er høl i den kjeden. det er veldig nyttig. Og så kan jeg jo også si, sant, jeg vet, det er 3 Fontenehus som samarbeider med NAV om det som heter arbeidsforberedende trening. Et nytt tiltak, eller det er ikke så nytt lenger, kanskje det er 3 år, noe sånt, som ble laget for at du skulle følge opp folk som trengte mer støtte. Men så ser jo vi at selv det tiltaket som er ment å følge opp folk som trenger mer støtte, der skal du bli skrevet ut når du får jobb. Og fra vårt perspektiv så er jo det rett og slett clean. Blir svart-hvit. Ja, det er ikke så lurt. Det er dumt da. For når du får jobb, da trenger du støtte. Du trenger støtte for å stå i den jobben. Så det vi ser, vi vil gjerne samarbeide med NAV, og vi tenker at vi utfyller NAV akkurat med å ha det her tiltaket. For da, selv om medlemmer som er i AFT, arbeidsforberedende trening, kommer ut i jobb, så er jo hele Fontenehuset der, og er støtten og er tilgjengelig, og etter man har fått seg jobb. Før vi hopper, nå løper tiden fra oss, og før vi hopper til deg også, så skal vi snakke litt med Marius om det neste punktet, men før det, jeg kom jo fra shipping og jobbet for Fredriksen og en av de systemene som var ansett å være de mest effektive i verden, altså som liksom kapitalismens stor bolk. Du må overleve, og alt ble målt, og var det ikke bra nok, så var det rett ut. Og så kom jeg inn i Leger uten grenser, en av de største verdibaserte organisasjonene i verden, hvor mennesker reiser til stedet, får ingenting, og er der ene og alene for å gjøre en stor jobb for de som trenger det. Og når man kommer liksom fra svart, hvitt eller høyre eller venstre, så blir det jo veldig tydelig at man ser at man ikke balanserer. Man tar ikke med seg lærdom. Hva er det beste med å faktisk ha høye krav, men også realistiske krav, og krav som tilpasses. Sånn som nå, når det er tøffe tider, så tilpasset man kravene med en gang. Det var ingen som gikk rundt og sa at nå skal vi måle de samme tallene som i fjor, hvor alt gikk oppover. Og på den andre siden hvor man tenker at nå, men vi får jo bare masse penger, det eneste som er her er å redde antall liv, og ikke tenke på penger, og ikke tenke på sånne tøffe avgjørelser som, ok, men skal vi åpne sykehus i den delen av Afghanistan? Eller skal vi åpne sykehus i den delen, for vi har bare råd til ett sånne valg som tas der hele tiden. Så jeg tenker at det å klare å ta med seg tankegangen til, for å snakke om politikken, da, for å på en måte Høyre og de som styrer nå, som kanskje er litt mer borte hos Fredriksen, og over til Leger uten grenser, hvis vi kan kalle dere Leger uten grenser, at man, dere klarer å samarbeide litt mer for at mennesket skal være i fokus. Fordi begge disse tankesettene er faktisk en del av løsningen. Det er ikke sånn at hvis vi bare hopper rett opp i sosial måten å tenke på, så løser alt seg heller, for det har vi jo prøvd i 10 år. Det er ikke sånn at det var noen løsning heller. Sånn at vi kanskje må anerkjenne at vi alle
har feilet. Fordi tallene er her, og vi har alle vært en del av løsningen. Både Fontenehus, Human Aspect, Arbeiderpartiet og Høyre. Og vi står fortsatt med økende tall blant unge. Vi gjør noe gærent, så vi må tenke nytt da. Og en av de store elementene som kommer inn da, som var viktig å snakke om, det var økt brukerinvolvering i både design, utvikling og implementering av nye tjenester. Og du er jo et fantastisk eksempel på en som har gått fra å være den som trengte tjenestene, til nå å være erfaringskonsulent og også være en idemaker og involvert i mye for å skape tjenester. Så hvorfor tenker du at det er viktig når vi går fremover, at dette gapet mellom de som lager tjenestene og de som trenger det ikke blir for stort, spesielt når vi da snakker om generational gap her, hvor en 19-åring i dag skal få tjenester laget av en 60-åring som aldri har vokst opp med det sosiale mediet, bare for å ta ett eksempel. Det er jo umulig. Så hvordan skal man... Hva er din erfaring, du som har levd dette her så godt de siste 10 årene? Altså, det er jo litt som reklamen sier, det enkle er ofte det beste. Og jeg ser jo at når vi faktisk snakker med både lytter til meg selv, men jeg snakker med andre brukere av tjenester, når vi jobber med utviklingen, er jo at svarene ligger der. De vet hvordan de vil bli møtt. Og da tenker jeg at da skal man gå til den som skal bruke tjenestene og høre på de. Men i stedet for skal man bruke årsvis på å forske, på å leite og jobbe, men jeg mener vi må gå til brukeren. Og det må være et samarbeid. Det må være et samarbeid mellom de som skal jobbe med tjenesten, brukerne, og de som skal gi pengene for å få det her til. Men jeg har lyst til å, kan jeg bare svare litt, ut fra det som har kommet frem tidligere, er jo noe som jeg er veldig bekymret for, er jo at mange av systemene er så rigide. Og når man er veldig dårlig, så funker man ikke alltid inn i en sånn stålboks. Og man skal gjerne prøve å komme seg ut av det, man skal bli bedre. Og som Fontenehuset for meg, det har vært et sted med masse gummirammer, hvor jeg har fått lov til å utvikle meg som jeg vil da. Jeg har fått lov til å ta det i mitt tempo. Men ved siden av det som har vært i kommunen, blant annet lege, psykolog, NAV, så har det vært så mye rammer. Jeg husker blant annet jeg skulle ha psykisk helsehjelp. En gang i uka, 45 minutter, kom jeg ikke til tiden, så var det stor risiko at tilbudet kunne ryke. Og da har jeg allerede stått der og bare som å vaske hender og kanskje til og med nesten løpt til den trikken og jeg skulle kanskje dratt tilbake på den timen. Men jeg fikk ikke noe mer tilbud hvis jeg kom sharp på den tiden. Husker hun ene som følte meg opp sa 12? Er du ikke der 12? Så drar jeg. Og det blir man ikke bedre av. Og det tror jeg når vi skal lage de tjenestene som du refererer til nå, så må vi lage tjenester som er fleksible. Så man faktisk kan få lov til å oppsøke sin egen bedringsprosess. Og det jeg merket opp når jeg kom inn her på Tøyen, så fikk jeg liksom en sånn smil og hei og ville være med på og sånn. Og jeg kjente så mye press fra alle kanter før, men her fikk jeg bare lov til å sette meg ned og tenke litt sånn, hva er det jeg skulle lyst til å gjøre? Visste helt hva om jeg kanskje fikk det til, men jeg fikk det jo til. Og jeg sitter her i dag. Men jeg blir veldig bekymret når jeg ser liksom omgangskretsen min og folk jeg kjenner, for det er ikke alle som har kommet seg på den veien jeg er i dag. For å bli møtt av mange, sliter for eksempel det med å ha økonomi. Penger må du ha for å ha det bedre. Jeg vet om folk som kanskje ikke har et sted å bo en gang, og du kan ikke begynne å tenke på hvordan skal jeg deale med problemene mine, hvis jeg vet om jeg har tak over hodet. Og her tenker jeg også at NAV har et mer ansvar. NAV har et ansvar til å følge opp mer. På de aspektene. Sørge for at det liksom er grunnleggende på plass, så man kan begynne å jobbe. Ja. Så har vi også fått litt spørsmål. Det er jo fint fra dere som følger med. Så det går på en måte litt til begge dere to, så dere får hoppe litt inn begge to. Hvordan skal man sørge for at man som et moderne land som Norge faktisk skal tilrettelegge for at tiltak som fungerer skal få fotfeste? Sånn som Fontenehus har fått fotfeste mye på grunn av selvfølgelig sin egen innsats, The Human Aspect, det samme. Og i hvert fall vi fra startup-verden har jo følt veldig lite støtte. Nå har jo Fontenehus klart å skape en del samarbeid, men jeg tror ikke heller de nødvendigvis føler at den støtten er der den burde være. Både økonomisk, men også tilretteleggning og forskning. Sånn som hun nevnte i stad, de sliter med å få forsket på sine egne på en måte, prosesser for hva som fungerer. Så hvordan skal vi klare å være litt mer åpne for samarbeid der, og litt mer moderne, hvor man tenker, ja, selvfølgelig skal vi ha NAV, men vi må også ha rom for at NAV og staten og kommune skal både tilrettelegge for,
støtte og forske på underveis, for vi kan ikke drive med masse tiltak som ikke funker, selvfølgelig. Men mens vi går, for nå har vi ikke tid til å forske i 10 år, og så fant vi ut at ja, Fontenehus funket veldig bra det. Ja, men da, nå var tallene 50%, så da er det liksom litt for sent. Hvordan skal vi lykkes med den dynamikken der? Jeg tenker også at vi har veldig mye forskning, vi har god forskning. Fontenehuset er jo veldig forskningsvillig. Vi har jo et samarbeid, eller dere har et samarbeid med oss i forsknings- og innovasjonsavdelingen i Oslo Universitetssykehus. Og der ser vi jo nettopp, altså et av de fremste kritikkpunktene mot Norge i den forrige OECD-rapporten var jo denne manglende integreringen mellom NAV og helse. Den er der enda, men det ser ut til at Fontenehuset tilbyr noe ingen av oss er rigget for, nemlig denne tidsubegrensede støtten, dette tilbudet som hverken NAV, altså helse skal skrive ut, NAV skal viderekjede. Ikke sant? Så vi vet en god del om det allerede. Vi vet masse om implementeringen av jobbmestrende oppfølging av individuell jobbstøtte. Det jeg tror vi må være litt påpasselig med, det er at når en forskningsperiode er over, og dette skal implementeres i hverdagspraksis, så må vi ikke endre det vi vet virker. Individuell jobbstøtte er et veldig godt eksempel på det, fordi det er i utgangspunktet en helsemetode som nå er tatt ut og lagt i hovedsak til NAV. Og det er masse gjenstående holdningsskapende arbeid i helse. Helse må bli mye flinkere til å tenke på arbeid som terapi. Og nettopp fordi vi ser så mange unge som faller ut, så tenker jeg de oppsøker helsetjenesten i mye større grad. Det er en økning, det ser vi også her i landet. Greit, da må kanskje noen arbeidstjenester ligge i helse. Må helse få en del av den oppgaven? Jeg tror litt av hovedbudskapet må være at hverken NAV eller helse snur den uføreskuta alene. Og kanskje det er fornuftig å samarbeide med private aktører, ikke sant? Utnytte det engasjementet, den viljen til å stå på, men at vi bedriver i litt større grad skreddersøm da, med de metodene vi vet fungerer. Ja. Mm. Nei, jeg tror det er ganske viktig det som sies, at det er jo ikke som at det ikke finnes forskning, for det tror jeg også vi skal... det finnes ganske mye som vi vet at funker, men som kanskje man ikke har gjort i stor nok grad. Og ganske mye av dette handler selvfølgelig om penger. Ganske mye av det handler om penger. Det tror jeg for eksempel, hvordan skal eksempelvis Fontenehus få større forutsigbarhet? Mye av det handler om finansiering. I hvert fall her i Oslo har det i veldig stor grad handlet om det. Skal du åpne et nytt Fontenehus, så er det, ja, det er mye frivillighet der, men det er jo ikke gratis å drive frivillighet. Det tror jeg også vi skal slutte å late som i den offentlige debatten, at bare det liksom er et tilbud som er basert på frivillighet, så det koster ingenting, for det gjør det jo ikke. Det koster masse å organisere frivillighet på en god måte. Og kanskje enda viktigere å forstå at hvis frivilligheten fungerer, hva om man da legger finansiering på toppen, og så slipper det å være frivillighet, og så blir det enda mer effektivt, for jeg tror det er en hel haug med lokale tiltak, à la Fontenehus, som funker. Og så er jo vurderingen, hvis man... hvem skal få midler fra ulike tilskuddsordninger? Det, liksom, nå sitter vi her og snakker om Fontenehuset, som er et kjempeflott tilbud. Og det kan du jo sikkert si om alle de 200-300 andre aktørene som får tilskudd fra samme tilskuddsspott som Fontenehuset i Oslo kommune, eksempelvis, eller andre steder. Så det er jo alltid også, det handler om penger, om prioritering. Og det tror jeg kanskje også noe av det trenger vi å forske mer på ting, handler også om finansiering. Det er jo ikke som, dette synes jeg også vi politikere ofte er litt dårlige på. Vi sier sånn, ja, vi trenger mer forskning på dette eller dette eller dette. Og så vet vi jo at for eksempel grunnforskning i Norge er ganske dårlig finansiert, også sammenlignet med mange andre land, så det er helt vanlig å sammenligne oss med. Og det er mye mer liksom bestilling, oppdragsforskning, vi må bestille helt konkrete ting, og at ikke forskerne kanskje står så fritt til å forske på det de selv ser at det er nødvendig. Da. Så det henger jo også sammen med helt andre politikkområder og prioritering. Ja, og ikke minst klare å forske mens man gjør, da. For det tidsaspektet er noe som vi veldig vil pushe gjennom, fordi det er altså noe som sitter i systemet, som er sånn, er det ikke forsket på? Dere er jo heldige å ha en internasjonal bakgrunn, sant? Som er jo safe. Så, men de fleste nyskapende tanker har jo ikke det. De kommer jo ikke fra USA med en god struktur i bånd, som man kan vise til. Så også det å koble dere på veldig mye tidligere og tørre å prøve nye ting, da, er nok veldig avgjørende. Men
tiden løper fra oss. Hvis dere nå skal avslutte med en ting dere ønsker å se fremover, som skal være en kort positiv endring, hvis dere skal avslutte panelet, hva skulle det vært? Begynn med deg, Marius. Altså, jeg ønsker meg systemer som strekker hånden sin mer ut, i stedet for å trekke den innover, eller inntil seg, da, når noen virkelig trenger den hjelpen. Apropos det jeg sa med rigide systemer. Det går litt på det samme, altså. Mer fleksibilitet i offentlige systemer. Bedre integrert samarbeid mellom NAV og helse og ID. En større fleksibilitet. Vi treffer de som trenger tjenestene. For å avslutte med noe litt annet. Jeg tror vi trenger at flere arbeidsgivere er åpne for at folk ikke er perfekte. Ja. Tusen hjertelig takk til alle sammen som ser på og hører på. Og husk at dette er selvfølgelig bare starten på en samtale. Det er veldig viktig å ta med. Vi ønsker også å få nye panelsamtaler. Vi ønsker selvfølgelig at dere som er engasjert og har feedback og tanker, både tar kontakt med alle som sitter i panelet her, men også selvfølgelig organisasjonene bak. Og at dere lokalt engasjerer dere hvis dere kan. Der hvor dere ser det er frivillighet eller fontenehus lokalt eller hva noe enn det skal være. Så ta kontakt med oss, og tusen takk for at dere ser på, og selvfølgelig fortsett å engasjere dere der hvor dere er. Tusen takk for oss.